Ça fait vraiment tellement froid. Har noen en liten skål? Her er bilen, hvertfall. Eller så kan vi ta et lokk som er her. Vi vil godbiten oppi her. Ja, det blir lettere at hun skal. Vi prøver det samme. Var den her? Ja, men det var faktisk litt vanskelig. Ja. Så vi skal ikke holde på da. Jeg bare setter den på da. Bara kontroll. Ja. Du slipper den vekk. Ja, eller kjørt. Ja. Var det 250 eller 350 eller? Jeg husker ikke helt det. Det var bra, den fikk det. Dette kan du gjøre.